6B, strømleder i magnetfelt. Dersom vi sender strøm gjennom en leder i et magnetfelt, vil lederen bli påvirket av en kraft. Det viser seg at denne kraften er proporsjonal både med strømstyrke, lengde på leder, og med magnetfeltstyrken. Strømførende leder, vinkelrett på homogent magnetfelt, blir påvirket av en magnetisk kraft gitt ved F er lik I gange L gange B, der I er strømstyrke, L er lengde på lederen, og B er magnetisk feltstyrke. Enhet for magnetisk feltstyrke, det er Tesla, stor T. Det er det samme som Newton delt på ampere gange meter. Tesla er en stor enhet. Jordens magnetfelt varierer mellom ca. 30 og 60 mikrotesla, mens en hesteskomagnet kan komme opp i en størrelse på en tidels tesla. Dette uttrykket gjelder dersom lederen står vinkelrett på magnetfeltet. Et mer generelt uttrykk får vi dersom vi oppfatter kraften, lederen og magnetisk feltstyrke som vektorer. B-vektor har retning som magnetiske feltlinjer, altså feltlinjene til magnetfeltet. Vi definerer også L som en vektor. L-vektor, lederen, den har retning som strøm gjennom lederen. Vektorstørrelsene kraft, B-vektor og L-vektor uttrykkes ved et vektorprodukt der F-vektor er lik tallstørrelsen I gange L-vektor kryss B-vektor. Vektorprodukt er noe dere vil komme mer borti i matematikk. Disse tre vektorene, L-vektor, B-vektor og F-vektor, danner det vi kaller et høyrehåndssystem. På den måten at dersom jeg lar først fingrene på høyre hånd fylle L-vektor, det vil si strømretningen, så lar fingrene fylle magnetisk retningen til det magnetiske feltet, så vil tommelen peke i retning av den kraften som virker på lederen. Altså strømretning, magnetisk felt, retning på kraft. Dersom jeg vet retningen på magnetfeltet og retningen på kraften, så kan jeg bruke høyrehåndsregelen til å finne strømretningen, altså retningen til L-vektor. Hvis jeg begynner med B-vektor, og så tar F-vektor, så vil tommelen peke i retning L-vektor. Så vi kunne fulgt magnetfelt, kraft, da ville strømretningen i dette tilfellet da gått mot høyre. Høyrehåndsregelen, eller høyrehåndssystemet, fungerer så lenge vi tar vektorene i denne rekkefølgen F, L, B. Tegningen viser en hesteskomagnet sett ifra siden. Nordpolen her oppe, sørpolen til magneten nede. Retningen til det magnetiske feltet går ifra nord til sør. Dette er tversnittet av en strømførende leder. Vi trenger en måte å angi strømretning på når vi ser et tversnitt av lederen. Hvis lederen er sånn, og jeg skriver et kryss inni, så betyr det
strømretning inn i papirplanet. Dersom jeg tegner lederen med en prikk inni, så betyr det strømretning ut av papirplanet. Tenk det som en pil på vei inn i papirplanet, og dette som en pil på vei ut av papirplanet. Hvis jeg da her har strømretning inn i papiret, når jeg da lar fingrene først fylle strømretning inn, så feltretning, så peker tommelen min til venstre. Denne lederen vil altså da bli påvirket av en kraft mot venstre. Prøv på egen hånd og overbevis deg også om at dersom du lar strømmen ha motsatt retning, så vil kraften virke i motsatt retning. Til slutt et lite regneeksempel. Dersom vi har en leder som har lengde L er lik 10 cm. Vi har en strøm på 0,60 ampere. Og vi registrerer at det virker en kraft som er på 5,5 millinewton. Så kan vi bruke formelen F er lik ILB til å finne den magnetiske feltstyrken. Leder og magnetfelt står vinkelrett på hverandre i dette tilfellet, som vi kan regne som tallstørrelser. For at B er lik F delt på I gange L, 5,5 gange 10 minus 3 newton delt på 0,60 ampere gange 0,10 meter. Og vi får da 0,0917 tesla tilnærmet lik 92 mikrotesla.